Har du puttet noe chili oppi julebrusen? Kødder du med? Fy faen! Hvor mye puttet oppi her? Smører du chili på kanten? Brenner faen på leppene der, jo! Det er en mishandling. Jeg anmelder den der. Tenk at jeg er allergisk på chili nå, bare gått rett tilbake med hjertekramp og bare... Men jeg vasket den korken. Det var dårlig gjort.